Presentasjonsvideoer i fotballen kan være kleine. De kan være rare. Eller de kan løses på en helt enkel måte. Dette er Kostas Manolas sin prestasjonsvideo for Sharia FC i De forente arabiske emirater. Men det skulle i utgangspunktet være noe helt annet. Bare se her. Løven glefser til, og dette skremte Manolas såpass mye at løven ikke fikk være med.